Her på Gålå skinner sola i dag, og det er alldeles nydelige forhold for skigåing, og vi kan også nyte utsikten innover mot Jotunheimen, som ligger like ved området her. I diagonalgang så er det veldig viktig med god tyngdeoverføring, slik at du har all tyngden på ett bein når du skal sparke fra. I diagonalgang er det også veldig viktig å ha hofta godt over foten, slik at du kan starte å skyve tidlig og ikke bli sittende bakpå, sånn her i tunge posisjoner hvor det er mye tyngre å gå. Det er viktig å komme på hofta rett over foten. Med fraspark er det viktig å ha all tyngde på det beinet du skal sparke fra med, og i tillegg holde overkroppen stabilt fremover, slik at overkroppen ikke går for mye opp og ned når du beveger deg. Det nye nå i staking er at vi prøver å ha et tidlig stavisett, og i tillegg komme godt over stavene med overkroppen, slik at du utnytter fallet i kroppen til å komme fremover. Som en konsekvens av dette er det viktig å avslutte stavtaket allerede ved knærne, slik at du er klar til et nytt stavtak så fort som mulig.